Da klokka fem. Så vi starter bare. Det er veldig fint hvis dere bare trekker litt lenger frem I lokalet, så ser dere det som står skrevet med liten skrift også. Det ofte nyttig. Veldig bra. Ja, velkommen hit alle sammen, og velkommen til alle som følger livestreamen til Berlevågnytt. Det alltid artig å stå I et kulturhus. Vanligvis så står jeg på scenen og I et samfunnshus da. Så det liker jeg veldig godt. Jeg synes det veldig viktig med sånne samfunnshus som det her rundt omkring. Det veldig viktig for livet I et samfunn, at det min mening I hvert fall. Ellers skal vi ta HMS-gjennomgangen. Det rømningsveier rett bak der dere kom inn. En til høyre ute bak og en til venstre her. Ellers så har vi forsøkt å ta hensyn til nasjonale reglementet når det gjelder koronasmitte, så alt av stoler spritet ned, og vi har behørig avstand her I lokalet. Så vi prøver å ta vare på folk og holde alle frisk. Ellers, før jeg begynner, så har jeg lyst til å si at jeg setter utrolig stor pris på å være her I Berlevåg. Møter fantastisk mye velvilje og hyggelige folk som hjelpsomme på alle måter. Og det sier jeg tusen takk for. Så, til det jeg skulle snakke om I dag, litt om det vi skal gjøre I forbindelse med Raggovidda, det vi kaller trinn 2, utbygging av vindkraftverk på, oppe på fjellet her. Når jeg ferdig, så skal han Christian Bue, som daglig leder I Varanger Kraft Hydrogen, fortelle litt om det vi gjør på hydrogensiden, blant annet her I Berlevåg. Så, da starter jeg. Hvis jeg ikke har sagt navnet mitt, så heter jeg Tore Martinsen. Jeg daglig leder I Varanger Kraft Vind, og den som forestår utbyggingen på Raggovidda. Først litt om det som på nynorsk her kalles project stakeholders. Da de som involvert I Varanger Kraft Vind og som involvert I utbyggingsprosjektet på Raggovidda. Varanger Kraft Vind et selskap som eid av 51% av Varanger Kraft konsernet og 49% av et fransk infrastrukturfond. Den utbyggingen vi gjør nu finansiert av DNB, blant annet. Ellers så leverandørene inne I prosjektet Siemens Gamesa Renewable Energy, samme leverandør på vindturbiner som tidligere. Bare litt større turbiner denne gangen. Vi har også med oss Veidekke på anleggsarbeid. Samme aktør og en del av de samme folkene som var med oss sist. Videre så har vi Varanger Kraft Nett, altså nettselskapet I Varanger Kraft-konsernet. De jobber med oppgradering av kapasiteten på transformatorstasjonen oppe på Raggovidda. Varanger Kraft Entreprenør, også et datterselskap I konsernet, står for leveranse og montasje av kabler I bakken og fibernett. Så har vi Multikonsult som med på prosjekt- og byggeledelse frem til vi ferdige. Siste aktøren som står nederst til venstre Axpo. De et tradingselskap for kraft. De kjøper og selger kraft I markedet. Så de også en viktig brikke I finansiering av det hele her. Sånn ser det ut opp på Raggovidda. Det langt på veien steinørken, eller det vi kaller blokkmark, som dekker hele området. Det veldig spesielt terrenget å være I på
på sommeren da, om vinteren, og nå det jo snedekt, så vi ser ikke så mye. Vi var ferdig med første byggetrinn tilbake i september 2014, og har vært i operasjon siden. Litt nøkkeltall, trinn 1 og trinn 2 mot hverandre. Vi ser at i trinn 1 så satt vi opp 15 turbiner. Nå skal vi opp med 12 nye vindturbiner. Turbiner også blir litt større. De vi satt opp i 2014 var på 3 megawatt. Nå er hver turbin på 4,3 megawatt. Så de 45 megawatt vi bygde i trinn 1 blir supplert med 51,6 megawatt, så vi lander totalt på 96,1 megawatt i kraftverket. Navhøyden eller tårnhøyden er den samme, det er 80 meter, mens rotordiameteren har økt til 130 meter nå i trinn 2. Ganske mye større faktisk. Og så har vi gjort en endring på fundamenteringsløsninga. I trinn 1 så hadde vi såkalt rock adapter fundamenter, altså eller fjellforankret fundament. Mens denne gangen har vi valgt å gå for gravitasjonsfundament, som i prinsippet bare er en stor armert betongklump som i kraft av sin egen vekt klarer å holde turbinen rett opp og ned. Vi har tidligere bygd 21 kilometer med vei på anlegget. Nå bygger vi ca. 10 kilometer til for å komme frem til turbinene. Produksjonen øker fra 191 GWh til litt over 400 GWh totalt når vi har trinn 2 på plass. Og kostnaden med å gjøre dette er redusert. Trinn 1 bygde vi 45 MW til 600 millioner ca. Og nå vil trinn 2 koste ca. en halv milliard eller 500 millioner. Litt overview igjen. Det er nynorsk det her skyldes at det er mye utlendinger som skal vite om de tingene. Jeg prøvde å oppsummere en del ting. Vi har jo for eksempel satt opp en 44-manns boligrigg rett ved siden av samfunnshuset her. Ja, plasseringen ved siden av samfunnshuset, som sagt. Ellers hvis vi ser på, finner jeg ikke den her, der da. Vi har en adkomstvei som starter i Styrdalen, 10 kilometer opp til anlegget. Vi skal i gang med å bygge en garasje her nede. Veien er stengt med bom her. Her skal vi etablere og utvide et steinbrudd. Hva mer har vi her da? Når vi kommer inn i anlegget her skal vi etablere et grustak helt innerst i enden av det eksisterende anlegget, rett før det området hvor vi skal bygge ut videre, som er her. Hva mer er det å si her da? Ja, nei, det er ikke så mye mer å si. Det vi også gjør nå, det er jo å ta alle turbinene i landet over Berlevåg havn, er planen. Men det er jo veldig gunstig for oss da. Det blir mindre transport på vei, mindre forstyrrelse av trafikken og så videre. Lavere risiko generelt. Ellers så har vi jo en del transporter som skal inn fra Tana i forbindelse med støyping av fundamentene til vindturbinene. Så den kommer jo langs fylkesvei 890 fra Tana bru og kjører da opp til Ragovidda. Så det blir noen dager gjennom sommeren og tidlig på høsten hvor det blir litt betongtransport her. For å begynne nederst ved havet, vi begynner lavt i terrenget, av konkrete ting vi skal gjøre her. Det bildet her viser jo havna i fugleperspektiv. Turbinene kommer med båt, blir løftet fra båt ned på bil,
og vi trenger å mellomlagre deler før vi begynner å kjøre det opp I anlegget. Så det røde feltet der vil vi relativt snart begynne å pusse på og rydde og slette ut sånn at vi får et lagringsareal til ja, vinger og tårndeler, etc. Alt det vi trenger. Det blå arealet der vel ikke helt sikkert at vi kommer til å bruke, men vi har, har det også disponibelt hvis vi trenger mer lagringskapasitet nede ved kaja. Men det også da et mellomlager. Vi må gjøre noen kryssutvidelser. Jeg vet ikke om det her så lett å se. Men her da krysset fra fylkesvei 890 og ned til dampen, eller dampskipskaja. Så der noen skraverte områder. Så jeg, hvis jeg klarer å finne den der prikken igjen. Der, ja. Det noen skraverte områder her som beskriver bare overheng på bladtransport. Så må vi utvide krysset her for å ha kjørevei for traileren som trekker det her med seg. Der det et gatelys og noe skilt og sånt som må fjernes midlertidig for å få til den her transporten. Det der tiltak som vi ser for oss at vi blir å gjøre litt senere I år, ut på høsten en gang. Ellers der vi kjører av fylkesveien I Styrdalen, tilsvarende, der litt mer klart. Altså, vi har fylt ut en del I krysset allerede ved utbygging av trinn 1. Men vi må pusse litt på det og gjøre det mer farbart for store vogntog. Vi vil også få satt opp skilt rett, håper jeg, hvis man kjører her fra Berlevåg, før du kommer til Styrdal, så det en skarp svikt. Der vil vi sette opp skilt som varsler om at det kan være anleggstrafikk på veien. Det kanskje spesielt når vi driver med betongtransport og semitrailer som trenger litt tid for å komme rundt krysset. Det kommer litt brått på. Så det kan være greit å tenke på hvis man ferdes her gjennom sommeren. Videre så skal vi litt lenger opp I Styrdalen etablere en ny garasje. Og det blir på en måte utgangspunktet vårt for mobilisering når vi skal gjøre noe på kraftverket fremover. Så der får vi litt lagringskapasitet, litt plass til å parkere snøskuter og beltemaskiner, la det få tine og varme seg litt. Så det klart til bruk når vi trenger det. Vi setter opp et byggeplassskilt I Styrdalen som viser hvem som som er I aktivitet I forbindelse med utbyggingen her. Og vi blir også sette opp et stoppskilt da. Tilsvarende det som står nede I venstre hjørne der. Og på det står det da, for å være litt streng, at uvedkommende har ingen adgang. Det et anleggsområde med mye store maskiner. Det blir sprenging, gravemaskiner I aktivitet. Sånn at det ikke anledning for alle og enhver å oppholde seg på anleggsområdet. Det ikke anledning til å være der uten at det gitt tillatelse. Så det håper jeg jo at man kan respektere. Det veldig viktig for oss at ikke det noen som kommer til skade, hverken av dem som jobber der eller andre som måtte være nysgjerrig eller kan måtte være. Så det derfor vi setter opp de skiltene. Det for å ta vare på folk og utstyr. Litt lenger opp på fjellet her så vi på det vi kaller Storvarden eller Storvarden transformatorstasjon. Der vil vi etablere et riggområde med en kontorrigg på rundt 400 kvadrat. Jeg husker ikke antall kontor, men det møterom, det lomprom, det spiserom og kontorer til de funksjonærer som I jobb på anlegget her gjennom sommeren. Her vil vi også sette opp en garasje. Hvis dere klarer å se den firkanten som skravert I hjørnet på den tomta der. Det 200 kvadratmeters lager som vi skal etablere nå.
som er noe vi har savnet mens vi har vært i operasjon. Vi har hatt litt, kommet litt tilværelse med lagring av utstyr og deler, for å si det mildt. Så vi ser frem til å få litt ordentlige fasiliteter der. Og her er da layouten på den utbyggingen vi skal gjøre. Som ser helt til høyre i bildet, så er det noen grønne linjer der som viser eksisterende sveier. Vi kommer til å gå ut fra den veien som er lengst ut i anlegget og fortsette videre på det viset som vises her. Da. Det kartet viser veiføringen, det viser inngrepssonene og det viser de ytre zonene for hvor vi kan gjøre inngrep. Dette er en del av det som blir godkjent av NVE gjennom MTA-planen som er sendt inn tidligere. Så dette er utgangspunktet vårt, og så lenge vi ikke møter på store overraskelser, så blir det sånn. Dere ser blant annet her noen mange prikker i forskjellige farger på det kartet, og det er kulturminner som er registrert i området her, som arkeologene i Sametinget og fylkeskommunen fant under befaring i fjor. Totalt 142 kulturminner på knappe 10 kvadratkilometer. Så det var, jeg ble i hvert fall overrasket av at det var så mye kulturminner der. Men det er jo interessant, og det viser jo bare at det har vært folk i dette området i lange tider. Prosjektplanen er, den er veldig grov, den her, det må sies. Den røde linjen midt på i tabellen er vist omtrent hvor vi er. Og den viser jo at vi er i gang med det som jeg vil kalle forberedende aktiviteter. Altså her er bestillinger og leveranse av materiell. Vi forbereder anleggsarbeidet på det her tidspunktet. Mens 1. juli vil det brake løs. Da går vi ut i nytt terreng og begynner å lage veier og fundamentgroper og etter hvert støype fundamenter. Så anleggsarbeidet her oppe vil foregå i perioden 1. juli til 1. november. Da pakker vi sammen, stenger ned og venter på at våren skal komme igjen. Sånn, i grove trekk så bygger vi alt av nødvendig infrastruktur i sommer, eller barmarkssesongen nå, frem til 1. november. Det vil si bygg, veier, fundamenter, kabler, kranoppstillingsplasser. Vi oppgraderer trappstasjon på fjellet det her året. Parallelt så har vi et anlegg å holde i drift og drive med feilretting, gjøre service. Så det vil gå som normalt. Så neste år, i slutten av mai, begynnelsen av juni, så vil det komme turbindeler med skip til Berlevåg. Og vi begynner lossing, mellomlagring av det her. Og vi må selvfølgelig få opp veien til fjells før vi da begynner å transportere delene oppover. Så montasjestart på turbinen neste år er 1. juli. Er satt og vil pågå i noen uker, 5-6 uker, så vil det være sammenstilt det her, og så er det litt i driftsetting. Og vi har takeover på anlegget 16. september neste år. Det er planen. Ja, igjen, litt strengt. Det var det med ferdsel i anlegget. Vi går videre. Status nå, det er jo at vi har åpnet opp veien til riggområdet Storvarden. Det har gått mye tid og penger og ressurser på snørydding. Det har vært mye snø i vinter, det merker vi veldig godt nå. I går startet arbeidet på trafostasjon, innomhusarbeidet. Boligriggen er
for 44 mann er montert her I Berlevåg. Kontorriggen oppe på riggplassen under montasje. Og vi begynte å rydde og klargjøre tomtene I Styrdalen. Videre utover juni så fortsetter innomhusarbeidene på transformatorstasjonen på fjellet. Det vil være inntransport av materiell og utstyr frem igjennom. Når vi kommer til midten av juni så vil vi begynne å klargjøre det vi kaller for brudder, altså et steinbrudd som et litt støkk opp for Styrdalen. Vi begynner å klargjøre det for grusproduksjon. Vi trenger grus I det øyeblikket vi starter med veibygging, så trenger vi grus for å bygge veier. Grus og pukk. Maskinerne som skal være på anlegget kommer inn fra slutten av juni, sånn at vi fullt mobilisert til å starte 1. juli. Ja, ressursbruk. Jeg ser det har gått fort der. En grov skrivefeil I overskriften. Vi kommer til å svi av rundt 150 millioner nå frem til november. Det tilsvarer røffelig 1,3 millioner per dag I ressursbruk. Og du får gjort ganske mye for 1,3 millioner. Maks pådrag av folk vil være rundt 70 mann på anlegget. Og det inkluderer veidekke, ABB, byggherren, konsulenter og underentreprenører som I aktivitet. Ja, litt bilder fra I dag. Dere ser, det her oppe på Storvarden. Det står en 30 tonner der oppe nå og mokker snø. Den skavla som den graveren står på vel en 7-8 meter høy omtrent. Bildet her viser kanskje ikke det veldig godt, men den ganske høy. Viser litt bedre. Den snøskavlen må vi ha vekk for å få plass til å lagre utstyr, ha parkeringsplasser, søppelkonteiner og så videre. Her kontorriggen oppe på fjellet under montasje I går. Ja, da hadde ikke jeg tenkt å si mer. Jeg hadde egentlig bare litt sånne tegninger av ymsen. Dette synes jeg kanskje spesielt interessant. Det jo et snitt av de gravitasjonsfundamentene vi skal bygge, som på omtrent 400 kubikk betong per stykk. Den støypen her jo, ja, den er ganske stor. Det innrømmer til og med folk som veldig glad I å jobbe mye med betong. Ja, jeg tror jeg stopper der. Det noen som har lyst til å stille noen spørsmål, så det selvfølgelig åpning for det. Dit der. Vent litt, så får du mikrofonen. Skal jeg stille meg den veien? Det veldig interessant det du presenterer I dag, som skal være fremtiden, eller en del av fremtiden. Men Berlevåg jo et fiskevær I dag, og lever av at det kommer fisk I land. Og den fisken skal bort med trailere. Derfor så jeg litt inne på det du viste her angående trafikk og de kryssene de tungtransportene skal bruke. Og også det området der dere skal lagre utstyr som en gang I tida der I nærheten av Hurtigrutakaia ble kalt for trailerparkering. Og den har vi jo sett også de siste årene. Den blir jo stadig vekk brukt til andre ting. Og da lurer jeg på om man har tenkt på et alternativ løsning for hvor de her trailerene skal finne plass som betjener Berlevåg. Det kanskje ikke nødvendigvis et spørsmål til deg, men det kan jo være til noen som representerer Berlevåg kommune.
Yes. De kryssutvidingene vi gjør kommer jo ikke til å hindre noe trafikk I det hele tatt. Det skal vi klare å gjennomføre uten å måtte stoppe trafikken. Når vi skal frakte turbindeler, så må vi kanskje forvente at, at veien blir stengt I kortere tid. At når vi kjører kolonner ut, eller hvordan transportøren til vår leverandør vel å gjøre det, så må veien stenges I et kort tidsrom. Den tiden det tar å kjøre ifra, fra dampen og, og bort til styrdalen, rett og slett. Så det jo kanskje 10 minutter, kvarter, en halvtime. Så det, det vet jeg rett og slett ikke helt eksakt nå, men det ikke veldig lang tid. Det 7 kilometer å kjøre. Når det gjelder trailerparkering nede på havna, så er det ivaretatt. Men det klart, det blir nok, kan bli litt trangt der nede etter hvert. Vi får se. Men vi planerer jo ut, altså I dag så det veldig mye rart nede på det lagerområdet der. Så der gjør nu I hvert fall Varankraft Vind og våre entreprenører det vi kan for å rydde det og klargjøre det sånn at vi kan bruke det til lagringsområdet. Så det bør være greit med areal der også for annet bruk. Men det igjen, det jo det ikke vi som styrer området der da. Vi skal disponere en del av det til neste år. Det var et spørsmål bak I salen her. Må du rekke opp hånda igjen? Ja, så bare strakk det. Da var det meg igjen. Vi har hatt entreprenør I Berlevåg før, som da har jobbet tungt med Berlevåg Havn, som også har vært nødt til å rydde litt at de kunne fullføre de arbeidene, de prosjektene de var satt til å gjøre. Og vi ser den dag I dag at rydding kan gjøres på forskjellige måter. Det vi igjen ser, eller ser rester av en type rydding som har blitt foretatt tidligere, at man rydder ting fra en plass bort til en annen plass, sånn at man kan gjøre sin jobb, og så blir det som egentlig veldig generende skrot og så videre, det blir igjen. Og jeg ser jo en god mulighet at man her kan, eller forhåpentligvis må samarbeide med Berlevåg kommune, sånn at den skroten som ligger den dag I dag endelig kommer bort og ikke blir bare flyttet fra den ene plassen til den andre. Det I hvert fall mitt håp at man klarer å koordinere her I samme slenge. Ja, vi I hvert fall ikke imot å gjøre akkurat det du foreslår da, I et samarbeid eller en dugnad med Berlevåg kommune og havna da. Så vi skal gjøre vår del av det. Det ser ikke ut som det var flere spørsmål. Skal jeg introdusere min kollega og daglig leder I Varankraft Vind, Kristian Bue. Vær så god. Takk. Yes, jeg beklager, det skjedde noe med skriften her når vi flyttet over fra PC-en, så den ser litt mer fancy ut enn det var tiltenkt. Men det får dere beholde ut. Ja, jeg skal si litt om hvorfor et kraftlag holder på med en hydrogensatsing. Hva egentlig hydrogen, og hva muligheter det egentlig som ligger I det sånn som vi ser da. Og om det et fremtidig industrieventyr I Berlevåg. Hvis dere har spørsmål underveis, det bare å stille dem eller gi en lyd. Ellers så tar vi det etterpå. Så bakgrunnen for det hele nettsituasjonen vi har her oppe, som sånn som den I dag, og kommer til å være en del år fremover.
Og dere ser den røde stipla linjen som representerer 420 kilovolt. Den skulle vi gjerne sett gikk helt opp, sånn at man fikk transportert ut all strømmen som produseres på Raggovidda. Men per i dag så gjør han ikke det. Så da begynte jo blant annet Kjell Rikardsen og kommunen her å fundere hva kan man gjøre med all den strømmen når man ikke får transportert den ut. Så det er på en måte første del av bakgrunnen. Og bakgrunn to er jo at vi har 200 megawatt konsesjon på Raggovidda, der vi kun i starten fikk vi kun bygge ut 45 megawatt, og har nå fått lov å bygge ut litt over 50 megawatt til. Og det er jo begrensning i sentralnettet, i nettet til Statnett, som gjør at vi ikke fikk bygd ut mer. Så da har du en fantastisk vindressurs, uten at du får utnyttet eller brukt den fullt ut. Så da ble jo spørsmålet stilt, hva gjør man da? Og det her hydrogen kommer inn, for hydrogen er en energibærer, som vil si at det fungerer som et batteri, så du kan produsere vind når det blåser, men ikke plass på nettet, lagre det i form av hydrogen, så virker det som et batteri. Da kan du enten bruke den hydrogen som et drivstoff i industri, eller gjøre det om til strøm igjen. Selv om det er jo litt tungvint å gjøre det, gå via alt det der og så ender opp med strøm igjen. Så Varanger Kraft har jo ulike objektiver med å gjøre det her. Det ene er jo selvfølgelig å få bygd ut Raggovidda fullt ut. Og det her blir jo et helt grønt produkt som bidrar til dekarbonisering. Og så ser vi jo det at her er det store muligheter for både arbeidskraft her i Berlevåg og et ekstra bein å stå på for Varanger Kraft i form av et nytt forretningsområde. Så tenkte jeg skulle si litt om hydrogen og hvordan det virker, og hva det egentlig er. Og det her, den ligningen her som er litt forenklet, er bakgrunnen for elektrolyse. Man kan produsere hydrogen på forskjellige måter. Den som er mest brukt i dag er via naturgass, som avgir CO2. Men hvis du har vann, rent fersk vann, og så har du strøm, der skulle det stått plusstrøm ved siden av det. Og så lenge den strømmen er grønn, altså fra vind eller sol eller vann, så får man også ut helt grønt hydrogen, oksygen og varme. Så oksygen og varme er biprodukter som man også kan utnytte. Så det er litt vanskelig å se, men per i dag så kommer nesten alt fra CO2-holdige kilder, altså kull og naturgass og olje. Og nesten ingenting fra elektrolyse. Men det her er i ferd med å snu. Og i dag kom regjeringen med den første strategien til Norge på hydrogen. Så det er globalt og i Norge så er det her i ferd med å snu. For man ser at man må ha alternativer til batteri. Batteri kan ikke ta alt i de ulike sektorene. Per i dag så brukes nesten alt til gjødsel og raffineri og kjemisk industri. Så det er veldig lite som går til transport per i dag. Og her er ikke det meningen å ta liv av dere med masse info, men det som er viktig her er når dere ser på punkt 2 der, så hydrogen er ekstremt energitett i forhold til vekt. Så det er det som gjør fordelen med hydrogen veldig bra når du tenker på ting som er avhengig av vekt, for eksempel hurtigbåter og biler og så videre. Så det er ekstremt energitett i forhold til vanlige drivstoff. Mens punkt 3 viser ulempen. Det tar veldig stor plass per kilo hydrogen. I bunnen der så ser dere litt, bare for å gi en liten pekepinn på hva er en kilo hydrogen. Og de fleste biler, nå har de kanskje en 7 kilos tank. Så 1 kilo gir ca. 10 eller 100 kilometer. Så på et år så er det 150 kilo ca. På en bil. Så kommer jo det her EU-prosjektet vårt, og det som er bygd bort på Revneskaien nå, som heter Haeolus, som er et EU-prosjekt. Og hele tanken der er å bruke den innestengte kraften til å produsere grønn hydrogen.
Og det bildet viser et utsnitt av hvordan det utstyret ser ut inni. Det kommer opp i konteinere fra Belgia. Og det her er verdens største elektrolysør som er koblet til en vindpark. Og det har en kapasitet på 1 tonn per døgn. Så det er 6-7 biler da, årsforbruk. Og hvis du ganger det opp da, på et år, så har du nok til 2,5-3000 biler, hvis man bruker det til mobilitet. Så i en mobilitetssammenheng så er det her store mengder. I en industriell sammenheng så er det små mengder. Så det her er jo et pilotanlegg for å vise at det her kan man produsere grønn hydrogen fra innestengt kraft. Så det er det som er tanken bak. Dere vet jo hvor Berlevåg er, så jeg hopper. Så bygget står ferdig bort på Revneskaien. Det ser noenlunde sånn ut. Jeg har jo et bilde etterpå for de som ikke har sett det. Og bygget i seg selv ser ikke så veldig fancy ut, men det har mange sikkerhetsmekanismer. Hydrogen er jo et eksplosivt stoff hvis det blandes med oksygen. Sånn at bygget har en rekke funksjoner som har uavhengige barrierer for å sikre at det her blir trygt å håndtere. Og det er jo som man liker det jo, for det er et energitett stoff, og det er jo med for risiko i og med at det har såpass mye energi i seg. Så her er det er mye ventilasjonssystemer, mye deteksjonssystemer og automasjon som skal styre at hvis man oppdager noe eller det skjer en lekkasje, så er det mange barrierer som hindrer at dette her oppnår eksplosive atmosfærer. Og det bildet helt til høyre viser en sånn elektrolysør. De er ganske små. Vi får to sånne der som er på 1,25 megawatt hver, som er som et lite sånn kjøleskap man har under kjøkkenbenken. Pluss en del, det er mye systemer rundt da, som tar litt mer plass. Så her er bygget sånn som det står i dag. Det som gjenstår sånn bygningsmessig er jo at man skal fylle opp og asfaltere og få gjerde rundt. Og så venter vi selvfølgelig på utstyret da, som er litt sånn koronafast i Belgia. Så siste nytt er at det kommer i september og blir installert i løpet av september. Så det her viser litt av bruksområdene da, for det anlegget som settes opp. Hva kan det brukes til? Og der er det jo en vei å gå, det er jo en litt sånn kjent høna og egget. Men som du ser her, så er det bare et utvalg av ting man kan gjøre med hydrogen, og det er veldig nyttig i form av til drivstoff, spesielt mot maritimt, der du er avhengig av lav vekt. Men er det også i biler, for eksempel her oppe i nord, i forhold til elbil. Du er ikke påvirket av kulde, og du får også varmeutvikling fra når du brenner de brenselceller. Men så ser vi jo det at nå har vi 2,5 megawatt, og konsesjonen er på 200 megawatt. Så her er det jo rom for noe mer. Og med tanke på de begrensningene som jeg snakker om i forhold til volym, så viser det seg det at grønn ammoniak får med seg mye mer energi per volym. Så det er et veldig interessant spor, og der er det et spennende ting på gang, der hele skipsflåtene nå ser mot ammoniak som egentlig den beste grønne løsningen for sitt drivstoff i fremtiden. Og så er det mange som sier, ja, men Berlevåg, det er jo ikke verdens navle. Hvor skal dere av det her? Så vi stilte jo spørsmålet, ja, men hvorfor er vi ikke verdens navle? Så vi ba det her prosjektet vi er med i tegne kartet fra vårt synspunkt da. Og da er jo plutselig Longyearbyen og Svalbard sykt nærme. På kullkraftverket på Longyearbyen på Svalbard, det skal legges ned. Det har regjeringen besluttet. Og da er spørsmålet, hvordan skal man da få strøm og varme på Svalbard? Og ammoniak, eller hydrogen, det gir jo både strøm og varme. Så der er en reell løsning, og som er med
i vurderingen til regjeringen å bruke grønn ammoniak eller grønn hydrogen. Dette er en forenklet prosess bare for å vise de hovedtrinnene. Dette er ikke noe avansert i seg selv. Man produserer grønn hydrogen, henter nitrogen fra luft, og til sammen så blir det grønn ammoniak, som er også et velbrukt stoff i verden i dag, og fullt mulig å håndtere og transportere og bruke i en sånn sammenheng. Så nå har vi har signert en intensjonsavtale. Dette er ferske nyheter som ikke vi har sagt sendt ut enda, med blant annet disse aktørene her. Så det er jo Store Varanger Kraft og de andre selskapene. Og det er et utrolig spennende initiativ som er i gang. Og dette vil jo bety enormt mange arbeidsplasser i Berlog hvis dette leder fram. Det er jo en politisk prosess som krever mye, mye prat med departementene, for det er de som styrer energiforsyningen på Svalbard. Det er 4-5 forskjellige departement. Men det er en utrolig, utrolig spennende, et spennende prosjekt. Ja, jeg skulle ikke si så mye mer. Det er jo stort i... Det er jo nytt. Hydrogenverdikjeder og hydrogenproduksjon er ikke noe nytt i seg selv, men det å gjøre det her med vindkraft og gjøre det her helt grønt, der er vi langt fremme. Det blir som sagt Norges største grønne produksjon når vi starter opp i år. Og så er det mange som jobber med større prosjekter, men de blir ikke klare i år. Så vi kan skryte av den titelen en liten stund. Spørsmål? Dieter? Litt akkurat i det siste du sa, som er jo veldig aktuelt, fordi at mange av oss har nylig sett et innslag fra Longyearbyen, der lederen i det lokale styret sa seg veldig misfornøyd med den energiløsning de har i dag, på grunn av at den er alt for urensende. Og vi befinner oss jo her på et folkelig nivå, der du har flott informert om hva dere har på gang. Og jeg lurer litt på om man har forsøkt fra Berlog sin side å komme i kontakt med folket i Longyearbyen for å bygge en allianse, at man fra to sider kan jobbe frem mot samme målet, at hydrogen eller ammoniak fra Berlevåg skal være den fremtidige løsningen der på Svalbard. Jeg kan jo svare, så kan jo Rolf og de supplere hvis de vil. Vi har hatt masse møter med lokalstyret, og det gjelder både vi og vi som er i det prosjektet, og Rolf i det politiske. Sånn at der er det en god kontakt. Og så er det jo mange som ønsker å levere ny energiløsning til Svalbard, naturlig nok. Men vi tror jo det at med de aktørene som vi har samarbeid med nå, så er det tunge industrielle aktører som har både finansielle og teknisk og gjennomføringsevne som er helt i toppen. Så vi har nok noen sterke kort, ikke minst på grunn av hvor vi ligger for en gang selv. Ja. Nei, men da er det vel bare å takke for oppmøtet. Takk for oss. Takk for oss, ja.